Desember kan ikke komme fort nok for min del også, for det året her, no thanks. Hallo? Oi, det var ikke lurt. Ok, velkommen til denne dagen i mitt liv. Altså, en ting jeg liker veldig godt er å teste nyheter. Men fordi de får litt mye greier, så er det noen ganger litt vanskelig å rett og slett få teste alt før det på en måte har gått for lang tid, da. Så har jeg da ganske mange ting liggende som jeg har litt dårlig samvittighet for at jeg ikke har fått anledning til å teste, da. Og derfor tenkte jeg at jeg kunne samle opp alt i en video. Og det er jo brusa, men det er også matnyheter som jeg har kjøpt. Jeg har fått noe julekalender i posten, så i dag skal jeg rett og slett bare tømme kjøleskapet. Ok, da har vi ikke rydda i bakgrunnen her, men det er ikke så farlig. Masse bruser og ting og tang. Her borte står det en bakst med pakke, en boks som jeg også skal åpne. Og så skal jeg bare liksom rett og slett kjøre på, altså. Nå hadde det vært klikket for voet da, i og med at det står så mye brus her. Brus, er det egentlig så bra for folkehelsa? Det er mye som ikke er bra for folkehelsa, skal jeg fortelle dere. Jeg tror rett og slett at jeg skal unne et saltoglass i dag, altså, til brusen min. Fordi det fortjener en god brus. Starter med den, det er mummibrus. Oi. Å, herregud, fokuser deg, jævla rasskamera. You have one job. Ok. Metsamansika, det betyr vill jordbær. Det er jo ikke så veldig vanlig i Norge. Jeg vet ikke om hvertfall noen variant av det. Jeg tenkte jo med en gang at det kunne være liksom litt julebrussmak, men det lukter ikke det i det hele tatt, altså. Å, fy faen. Å, den er barnebrus, altså. Det er jo ikke rart. Mummi er jo barneteve, på en måte, først og fremst. Den smaker bare jordbær. Nei, den er jeg veldig glad for at vi ikke har i Norge, for den trenger vi ikke, rett og slett. Så er jeg veldig spent på den her. For den heter altså limonadi, men den er svart, så det er jo en veldig mindfuck. Nei, det står eple. Herregud, dette er jo helt psycho. Ingen brus i den. Oi, shit, den lukter rart. Den smaker sølevann. Det er ikke noe brus i den nesten, den er nesten helt død. Men smaker at det er en twist av eple der. Den trenger vi ikke å etterspørre til Norge. Den her er jeg litt spent på. Jaffa ananasbrus, men den er sukkerfri. Så det betyr jo at jeg er litt mer positivt innstilt med en gang da. Fordi at jeg synes rett og slett at det er bedre, altså. Jeg gjør det. Åh, den lukter skikkelig ananas også. Oi, shit. Ja, den var ikke så veldig søt faktisk. Den var veldig tro i smaken. Den smakte ikke så mye e-stoff. Åh, den var god, altså. Denne skulle jeg faktisk ønske at vi hadde noe tilsvarende til i Norge. Den smaker ikke som Oscar Sylte ananas i det hele tatt. Ingen shade til Oscar Sylte sin ananas. Men dette her er på en måte, det smaker faktisk ananasfrukt da. Den veldig mange reagerte på var pommak. Det minner meg litt om champagnebrus i fargen. Åh, gud bedre. Den her kjører vi bare oppi. Ja, det er god brus i brusen på den. Det lukter jo litt champagnebrus, men litt sånn alkohol-ettersmak, eller etterduft. Å, fy faen, det er jævlig! Det smaker helt råttent. Det er så grusomt. Og det var så mange som syntes at dette var et godt barndomsminnebrus. Nei, ellers takk, altså. Da kan jeg sende det rett tilbake til Finland. Og så må vi jo selvfølgelig teste en sånn blå brus. Hanes Ventura Wheel Marshmallows & Bubblegum Soda Pop. Ja, mens marshmallowbrus, det er jo interessert i jo alt som er blått. Men ingen kultur, da. Den lukter hubba bubba. Åh, herregud. Men dette er det fineste vi ser i livet. Det blå vannet. Look at that subtle off-white coloring. The tasteful thickness of it. Oh my god. Det smaker bare som fun light, på en måte. Men det er jo sånn, sant? Dette er jo sånn nippebrus, sånn som folk liker brus og drikker brus. Jeg drikker jo det sånn leskedrikk som å drikke vann. Åh, jeg kommer til å dø når jeg er 40 år. Jeg gleder meg til det. Jeg vil uansett ikke si, den er ikke bra nok, altså, den er ikke det. Den er jævlig fin i fargen, men det trekker ned at den smaker rett og slett ikke godt nok. Nei, så det får holde med den, altså. Takk til Finland, og takk til Triana som gadd å sende med brusen. Det må jo koste en formue å sende 14 brusflasker i posten, så det takker jeg veldig for. Men før jeg går videre med annen taste-test av faktisk matvarer, så skal jeg åpne en pakke som jeg har fått i posten. Jeg vet ikke hvordan den ser ut. Jeg har fått den fordi at jeg skal teste den. Og det er rett og slett en julekalender fra Body Shop. Thank you.
En tredelt. Oh my god. En. To. Tre. Men. Hallo? Ok, for det som da nå er jo at dette her. Det er tre kalenderer, altså tre ulike kalenderer. Jeg tror vi bare skal åpne sånn at vi ser inn. For her er det jo 24 stykker. Det betyr jo at de har 24 ganger 3. Herregud altså, nå føler jeg at de lever YouTube-livet. Det må jeg bare få lov å si. Men jeg kan ikke ha, har jeg allerede. Ok, la meg vise dere. For jeg har jo allerede to sånne sjokoladekalenderer som er den beste. Så tre stykker, det blir jo for meg at jeg greier ikke å bruke opp alt det. Men da er jeg jo heldig som har venner som kan bruke sikkert noe av det da, så jeg kan gi bort videre også. Ok, vi satte da her, sånn ser den ut inn i. Og så er det en til her, og den ser sånn ut. Og da er det sånne luker. Oi, gud, det er sånn de gjør! Det samme kan ikke komme fort nok for min del også, for det året her, no thanks. Denne tror jeg synes, nei den røde synes jeg var finest, for den er rød, og jeg liker best den røde i jula. Er det sånne luker, ja? Ok, vi må åpne nok en ting, for jeg greier ikke å åpne tre ting om dagen, det blir for meget. Og så trenger jeg jo ikke liksom si hvilken luke som er hva, i tilfelle noen skal faktisk få samme. Så da kan jeg bare åpne. Hallo? Og da er det en liten sånn boks. Himalayan Coloral Purifying Glow Mask. Det trenger den uten her, altså. Oi, den er svart inni. Ja. The Body Shop Chamomile. Oi, det er make-up remover. Body Shop sin ting lukter jo veldig godt, men denne var ganske nøytral. Ok, prøv det. To ting til. Moisturize Cream. Ja, den lukter bare vanlig hudkrem. Nydelig. Ok, men nå skal jeg ta for en annen, sånn at ikke liksom, hvis man går for akkurat denne her, så ikke man vet alle tingene. Jeg skal åpne mitt andre hus. Da skal jeg ta mitt 14-16-tall. Nei. Herregud, hva er det som er galt med meg? Mitt favoritttall? 14. Nei. Faen, nå sa jeg det. Det skal være spennende, sant? Ok, den må lukke. Strawberry gelé. Den er faen med det. Lukter så godt. Den har vokst opp med den lukten her. Skal jeg ta en til, eller? To til. Glows. Å nei, jeg begynte å blø. Å, det er ikke bra. Korona, altså. Men det er jo lov. Det er mitt eget blod, mitt eget legeme. Body glows. Vi må ha en til. Så kan vi ta fra den grønne til slutt. Herregud, denne er den største. Den er psyko. Jeg vet ikke hva jeg hører etter dem, men jeg vil ha hvertfall blading. Energizing face mists. Fresh, dull, tired, grumpy skin. Den var ikke så god på smak, men den lukta godt. Ok, en til, en siste. Å, for faen, nå får jeg helt blod på tannet og blod på fingeren sin. Ja, den hørtes litt kjedelig ut, hvis det er lov å si. Her er det store her. Like noe stort. Oi, så fin. Bath foam. Oi, jeg har kjøpt min ny leilighet med badekar. Kar? With strawberry seed oil, beetroot and bilberry extract. Å, herregud! Nå blir jeg sånn YouTuber som sier fantastisk, men dette her er faktisk det beste lukten av mitt liv. Det er helt sykt, jeg har lyst til å drikke det. Ok, den skal jeg ikke gi bort. Jeg kan jo bare anbefale denne sjokoladen. Nei, dette er den beste dagen i 2020 også. Nå føler jeg at du har rundet hele greia her. Men vi må avslutte med litt annet ting, for nå er jeg jo egentlig litt sulten. Og da har jeg lyst til å teste de siste tingene som jeg hadde på plakaten min. Først og fremst altså yoghurten her, det er dem jeg er mest nysgjerrig på. Lakris, saltkaramell. Ok, jeg begynner med den lakris, for den tror jeg at de kommer til å like minst. Oi, men den lukter ganske godt. Man tenker nesten at det kan lukte liksom saltkaramell. For den er tatt opp i feil, kanskje. Oi! Nei, nei. Nei, for den er god først, da smaker den nesten litt karamell, og så kommer lakris ettersmaken. Og den kan sikkert dem som er veldig glad i lakris like, men for oss som synes at det er en litt vanskelig smak, den blir ikke med videre til juleferien, holdt på å si. Denne også ser jo helt kliss like ut på fargen da. Til forveksling lik, ja. Det vil jeg rett og slett si. Ja, bedre. Synes ikke det smaker salt karamell nødvendigvis. Jeg liker hvordan den gjør det. Den smaker toffee, men den er faktisk ganske god. Jeg synes altså at yoghurtbegeren her er veldig dumme.
Selv om de er klassiske, så synes jeg de er bare sånn, hva er det på en måte for noe? Hva vil dere? Så noe må man jo rette kritikk mot da, når den er såpass god. Vi må finne et eller annet feil med alt her i livet. Men, en annen som jeg faktisk liker ganske god, det er sånne size som det her. Selv om det sikkert akkurat ligger mye oppi den, og bare har spredt litt utover. Granatepple og rosé, og så er det sitron, lime og jasmin. Det verste som kan skje her, er jo hvis det, er sånn, det smaker parfyme, for eksempel. Og kom igjen da. Nei, faen. Sånn er livet rett og slett også. Sånn er det bare. Ja, det er ikke min favoritt-yoghurt-kombinasjon. Den er absolutt god, men for oss som ikke er så glad i sitron og ting og tang, den er lett å spise. Den kan så glad spises opp, altså. Men jeg kommer ikke til å kjøpe den igjen. Granatapple rosé, oi, den er veldig... Virker nesten litt mer en sånn kornet også. Det er sikkert granatapple, da. Ok. Ja, det er granatapple, ja. Men det hadde dere ikke trengt, for det er sånne ting som satser oss i tannene. Nei, den er helt alminnelig. Jeg likte faktisk denne bedre. Hvor er muffinsen? Hallo? Jeg rotet så mye her nå at muffinsen er borte. Dette her husker jeg at vi liksom spiste i lunsjen på skolen, da vi gikk på ungdomsskolen. Og det er jo det mest idiotiske produktet som finnes. Nå skal ikke bli helt gode matpoliti her, altså. Men dette her, det er ikke noe. Men ting som smaker jul, det er med på. Å, herregud! Den lukter jo selvfølgelig julekake, liksom. Ja, det var ikke noe inni den. Det hadde jeg åpnet nesten. Spiser vi en bit her, da. Den er jo det. Men det smaker jo ikke hjemmelaget. Det smaker jo lugget i plastikken sin litt for lenge. Men den smaker jo veldig god julekake, så den gjør det. Nei, nå var det mye godt her. Så river vi den siste sjokoladen her, eller? Den her. Nei, alle har prøvd den allerede, så jeg tar en liten bit. Men det er da altså salted caramel brownie. Så den er litt for liten i det til å være sjokolade. Jeg liker at den er litt større. Vi drar den opp. Altså, jeg liker jo alt sjokolade, bortsett fra når de tilsetter apelsin i det og sånn. Så den her er jo god, men den er mektig, ass. Og da tror jeg faktisk at de går tilbake på det jeg sa om at den er for liten. For hvis du skal spise hele den her, så blir du kvalm. Ja, og det skal man jo bli av sjokolade, selvfølgelig. Ja, så jeg vil egentlig si ternekast 4 på den. 4 på den. 4 på den. 3 på den. 2 på den. 4 på den. Men det er mye gode ting her. Mye godt ute på markedet. Nå har jeg testet noen ting som dere kanskje ikke trenger å teste. Nå kan jeg slappe av, for nå har jeg ikke ting som brenner inn i kjøleskapet lenger. Eller som jeg bare må åpne og vise frem. Men takk for følge, og da snakkes vi til jul da. Og hvis dere vil ha kalender, så kan jeg legge link under, så dere kan se på hvilke dere vil ha, og priser, og så videre. Anbefales. Jeg skal bare drikke opp blodet mitt her, og så spise opp maten, og så er det jul altså. Thank you.